Vi må snakke litt om seminaret i år. Det er bare kort oppfrisking og inntrykk. Litt langt, for de hadde forventa at det var kortere. Eller trodde det var 2 timer i stedet for 4. Jeg sa 4, tror jeg. Ja. Det er jo, noen av delene er jo ganske tungt, da. Jeg vet ikke, jeg. F.eks. digitale sentralbankpenger. Det er jo litt fremmed. Ja. I dag skal vi snakke mest om valutahandel. Så begynner vi å nærme oss, vi begynner å nærme oss slutten her. Ikke så mange forelesninger igjen. En, to, tre, fire, fem pluss siste, så da må vi snakke litt mer om eksamen og ja. Ikke noe nytt i den forelesningen, tenker jeg. Litt usikker på. Jeg delte ut det der blogginnlegget, men mye av det som står i det blogginnlegget, det er jo ting som òg ble sagt på seminaret i år. Altså, hvem er det som lager penger? Det er jo for det meste bankene, altså private. Og sentralbanken lager bare 2-3 %. Det er kanskje litt overraskende. Men kontanter utgjør da ca. 10 % av alle transaksjoner. Det betyr at til småting så er kontanter brukt litt mer. Til de store tingene så er det nettbank, andre ting. Bare kort repetere òg viktige krav til penger. Vi ser litt på, kanskje se litt på rekneoppgaver. Finne ut hva er kostnaden med en bitcoin. Altså hva er kostnaden for minerne, graverne? Var litt dårlig figur da, uklar. Men bare for å repetere de ulike pengetypene. Har de hatt dette her tidligere? Ikke hatt det er jo ganske sentrale begrep. Dette med M0. Det var mye snakk om M0 i år uten at noen sa det da. Men det er basispengemengde. Og da penger fra sentralbanken. Det er jo dette vi tenker på. Så penger, først og fremst. Og så er det bankene sine innskudd i sentralbanken. Det ser vi jo aldri. Det er det som bankene da setter inn og tar ut. Det vil si at de har konto i sentralbanken, og så blir det oppgjør mellom bankene. Ofte på slutten av dagen. For hvis du har en bank, og du har en annen bank, og du skal betale et eller annet, så må det skje en overføring mellom de to bankene for å få dette til å stemme på slutten av dagen. Slik skjer jo masse i løpet av en dag. Og det skjer i sentralbanken. Og per i dag så går det jo litt tid før slike ting blir gjort opp. Det skjer ikke i sanntid. Det er en viss forsinkelse. Nå jobber de, det ble sagt i år òg, de jobber jo med å få dette til å skjer mest mulig i sanntid. Slik at når du betaler til Ingvild, så vil det med en gang bli gjort opp mellom bankene òg. Men det er klart det er store, tunge systemer dette, så det tar jo tid. Ja, det er det. Ja. Fiat betyr jo bare at det
Det er statlige penger. Det er jo da de pengene som myndighetene har bestemt skal være det som heter tvungen betalingsmiddel. Det de krever inn i skatter og avgifter, det er jo da fiat-penger og tvungen betalingsmiddel. Det er norske kroner i Norge. Det betyr ikke at du kan betale med andre ting. Hvis en eller annen har lyst til å ta imot euro eller dollar eller bitcoin, og du har lyst til å betale med det, så går jo det greit. Euro og dollar er jo ikke uvanlig, f.eks. populære turistplasser. Du tar jo ofte imot utenlandsk valuta. Det gir gjerne en litt dårlig vekslingskurs, fordi det koster dem en del å veksle om. Men de tar iallfall imot det. De kan velge å ta imot. De må ikke, men de kan velge å gjøre det. Men Fiat er jo da de pengene som staten har bestemt skal være den gjeldende, for så vidt. Det relaterer seg til det de krever inn i skatter og avgifter. M0, kontanter og da sentralbankinnskudd. M1 blir definert som det smale pengebegrepet. Det er penger som er umiddelbart tilgjengelig. Det er jo da kontanter og det her sentralbankreservene pluss kontopenger. Pengene som bankene lager, som vi har stående på bankkonto. Så M1 det omfatter òg kontanter. Det er det vi ofte oppfatter som penger, da. M0 og altså M1 omfatter òg M0. M2 blir kalt det brede pengebegrepet. Og det er da definert som publikum sin likviditet. Det er jo da M1. Det blir jo Det inkluderer jo alle forrige. Det er jo slik det virker her, med disse begrepene i. I tillegg til M1 så er det øvrige bankinnskudd. Det kan jo være bankinnskudd i andre land. Det kan være andre typer bankinnskudd. Og så er det det som heter pengemarkedsfond, det ligner på bankinnskudd, men det er ikke bankinnskudd. Det er relativt likvide midler, og likvide midler betyr du kan relativt lett få det ut i norske kroner. Du kan relativt lett få pengemarkedsfond over på kontoen din, hvis du vil det. Så er det noe som heter M3, som er da enda bredere. Da omfatter det en del ting som obligasjoner, gjenkjøpsavtaler, sertifikat. Ting som ikke er så vanlig her, da. Men litt tyngre omsettelige ting. Så likviditetsmessig så er jo det mest likvide er jo med M0. Det er jo kontanter. Og det minst likvide er jo da det siste tillegget her i M3. Vi sier at M0, altså basispengemengden kontanter, for det meste utgjør en liten del av totalen. Dette er jo gammelt, da, men vi så jo òg noen figurer i presentasjoner i år. Det er jo M1 og M2 som dominerer her. Her står det 2,1%, men slik da ble det sagt 2,5. Uansett, kontanter som en andel av M1 blir mindre og mindre. Det har gått kraftig ned de siste årene. Og det er jo et spørsmål når eller om de forsvinner helt, da. Hvor ofte bruker de kontanter? Har de kontanter slik påvirka?
Ja, det er typisk bestemorpenger. Det er sant, da. Nei, men selv jeg har ikke kontanter med meg slik til vanlig. Nå har ikke jeg noe bestemor, da, men jeg har jo da liggende en eller annen plass noe. Sjelden. Tar jeg heller aldri med meg når jeg reiser. Det gjorde jeg jo alltid før, da. Det er kanskje litt dumt, da. Det er jo en viss sikkerhet, da. Og det er klart, hvis det skulle komme digitale kontanter, så vil det jo gjøre oss mer sårbare. Fordi på en eller annen måte så blir vi avhengig av elektronisk overføring. På en eller annen måte kommer vi ikke unna det. Men samtidig så ser det ut som den utviklingen som nå har gått over mange år, den gjør at det vil tvinge seg fram. Så sant sentralbanken er interessert i fortsatt å tilby kontanter. Denne her, jeg tror ikke vi gjør noe mer med den, men nå vet vi egentlig hvordan penger blir skapt. Og denne er jo viktig, fordi det blir ofte feil, ofte misforståelser her. Innskudd er viktige for bankene, sant? Fordi det er jo en del av reservene deres og en del av kapitalkravet deres. Men det er jo likevel ikke innskuddet som gir lån. Bankene, de gir lån slik ut av egentlig ingenting. Penger ifra løse lufta, rett og slett. Og det lånet som da gir innskudd. For når banken lager et lån, sier at de kjøper første leilighet til dere, da spør banken om et lån på ja, en del. 2-3 millioner, kanskje. Så skaper banken 2-3 millioner nye kroner og setter det på kontoen deres. Så da blir innskuddet deres. Ja. Hva er det da? Altså, hvis det er så lett å lage penger, så kan en jo tenke seg at bankene lager da altfor mye. Dette var jo òg noe av temaet i år. Og særlig Andrea var jo inne på En ting er at det kanskje blir laga for mye penger, men en annen og viktig ting er hvor er det pengene går til, da? De som blir laga, nye penger som blir laga. Og hun mente jo at det kanskje var feil bruk av penger. At voldsomt mye går til fast eiendom, bostad, fast eiendom, bostadlån. Fordi det er i bankene sin interesse, sikkerheten er størst der. Men at det kanskje ikke er det som skaper mest, da. Viktig spørsmål. Men hva er det som hindrer bankene i å lage uhorvelig mye penger, hvis det er så lett å lage penger? Altså, hvis vi hadde hatt den muligheten, så var det jo vanskelig å motstå fristelsen da, til å bare lage skikkelig mye. Det er noen ting som da hindrer i å lage altfor mye, selv om det kan diskuteres om det er nok, da. Fordi det blir laga ganske mye penger. Etterspørselen etter lån er jo ikke uendelig, da. Det er jo en begrensende faktor. Og hvis etterspørselen går ned, så må du jo tilby lån med lavere rente. Til slutt nærmer det seg grensa da de risikerer å tape på utlånet. For da vil jo begrense mengden. Så har de da en risiko for at et lån ikke blir tilbakebetalt. Og lager de for mange og store lån, så risikerer de at det blir mislighold.
Vi så jo da under finanskrisa, ikke her i landet, men USA spesielt. Der var det jo, der gikk jo dette over styr, sant? Fordi det ble gitt lån til omtrent alle. Så ba om det. For kredittrisikoen ble voldsomt store. Og så var det noen smarte folk som pakka dette inn i uforståelige ting. Sant? De tok La oss si de hadde en tolvpakning med egg, og så putta de to råtne egg oppi, og så fikk de likevel klassifisert dette som kjempegod vare. Og selge det videre, og så ble det putta flere og flere råtne egg oppi. Ja. Og så sprakk det. Det var den. Og da skjedde jo dette. Det er jo òg en likviditetsrisiko. Og den er Hvis du får et lån i banken din, så kan ikke banken hindre deg i å flytte det lånet til en annen bank. Og hvis du gjør det, så har jo banken fått en risiko på at ikke de får gjort opp når du flytter lånet ditt. Dette er tre faktorer som begrenser hvor mye penger bankene er villige til å lage. Ja. Ja. Det kan jo være en grunn til det. Ja. Jeg vet ikke, men de kan vel ikke binde deg til å ha innskuddet. Du får jo et innskudd, jo. Når du får et lån, så får du jo penger på konto. Du får jo et innskudd. Og de kan vel ikke kreve at du skal ha det innskuddet på. De kan gjerne ha noen gebyr sant, for å flytte det, det har de vel kanskje, men de kan ikke stoppe deg i å Hvis du får bedre vilkår i en annen bank, så kan du jo flytte innskuddet ditt. Mange har jo konto i flere banker. Og ja, du bør jo ha et kundeforhold. Det er jo ikke alle som krever det heller, men du bør jo ha et kundeforhold. Og de krever jo kanskje Altså, de vil jo Hvis det er et boliglån, da, så vil de vel kreve Har du jobb? Har du fast inntekt? Og de vil gjerne kreve at du har en lønnskonto der, at du får lønna inn på den kontoen. Da kan de vel kanskje kreve av deg for å gi deg lån. Men likevel kan ikke stoppe deg for å flytte innskuddet ditt. Det er ganske mange penger over i en annen bank. Du sitter med den risikoen for at du faktisk gjør det. Ja, dette var jo gårsdagens tema. Vi kan ikke si noe mye mer om presentasjonene ligger ute på Canvas. Men opptaket er antageligvis gone. Vi får se om det finnes en kopi eller noe, men jeg finner ikke akkurat noe opptaket. Bare kort. Dette her var vi òg inne på ja, altså, er bitcoin penger? Byttemiddel? Ja. Lagring av verdi? Ja. Selv om det er usikkert, da, sant? Kursen går opp og ned. Men det er jo dette som er det primære bruksområdet i dag. Målestokk? Det er for ustabilt. Vanskelig blir håpløst å oppgi pris på en vare eller tjeneste i bitcoin. Det blir vanskelig. Og i Norge er jo da bitcoin klassifisert som formuesobjekt, samme linje som aksjer. Krav til penger. Dette var òg tema i år. Torbjørn var inne på det der med Og kanskje var det Ja, flere var inne på det der med
Det är lite, stort sett är det dessa, det kan vara andra krav, men stort sett är det dessa som blir räknat upp. Men snacka om vilka egenskaper bör pengar ha? Vi snackar om dessa tre andra, det är ju funktioner, vilka funktioner har pengar? Men vilka egenskaper bör pengar ha? Det bör ju vara en viss avgränsning här. Varige, ombyttbara, du husar den historien om han som tappade rättssaken mot Royal Bank of Scotland. Delbara, transportabla, vanskliga att förfalska. Och en uppsummering här. Vanliga pengar, vi som kallar det. Guld. Bitcoin. Vi som bara telar upp plussar, det ser ut så bitcoin kommer vad som gått ut av, men det är ju lite och kanske lite skev framställning då. Man säger då. Men skårar ju högt på en del punkter då. Och så kan du säga det andra viktiga ting där bitcoin, kryptovaluta, skårar dåligt bara för att ha sagt det då. Gränsekostnad, det har jag väl lärt om i andra fag. Jag ska inte säga så mycket om det, men det här med att räkna ut kommer prisen på bitcoin vara utifrån kostnaden med att producera en ny bitcoin? Detta var också hämtat ifrån i fjol. Jag nämnde väl att Leif Opstad, så vi kanske har haft. Han hade en dubbeltimme i detta kurset. Och då snackade han om gränsekostnader och bitcoins stigande gränsekostnader. Men det är ju inte helt tillfälligt, för det är ju avhängigt av kursen då här. Det är vanskegraden i bitcoin, alltså hur vanskelig är det att lösa det här hash-utfordringen, så då är kvart tionde minut, proof of work. Hur vanskelig är det den uppgåvan? Den avgör egentligen gränsekostnaden. Egentligen är det ett enkelt räknestycke. Intäkten, och nu ser vi det ifrån de miner, att gravarna sitt synspunkt. Intäkten där då, det är bitcoinkursen. Och så är det då egentligen gånger med den relativa räknekraften där. Ja. Om det är en miner som har 10% av räknekraften, så får han i snitt 10% av ny bitcoin. Allt annat likt. Kostnaden är först och främst elektrisk kraft. Och då prisen per kilowattimme. Det är den variabla kostnaden. Investering i utstyr. Sin fast kostnad. Läge av lokal arbetskraft. Läge av lokal är väl fast kostnad kanske, det kan vi diskutera då, men det är ju, den är ju inte avhängig, så mycket avhängig av aktiviteten din egentligen. Arbetskraft. Ja, varierar lite med aktiviteten din. Och visst du är med i en tech pool, så betalar du en fast avgift till den där Lugum kallar det. En liten uppgåva här, det är om du går in på den adressen där. Det är en uträkning av, för exempel så kan du räkna ut vad slags strömpris må du ha för att gå i balans. Gitt några förutsättningar här. Och om du brukar dessa förutsättningar, hashing power, alltså hur många operationer per sekund blir utfört. Hur är strömförbruket i utstyret? Och hur mycket betalar jag då i gebyr till gravlaug eller den poolen som det är med i? Se om du finner, om du brukar dessa tal, se om du får svar på den från kalkylatorn där.
Men hvis ja. Du må prøve det fram der helt til du ser at du får at det ikke er negative tall. Så ned så du kan komme, da. Bare sette inn en pris for å se hvor hen går du fra minus til pluss. Har du noe svar på cirka? Det blir dollar per kilowattime her. Og da ligger det på ca. 0,01. Da må du ha ja, 4 cent per kilowattime. Hvor mye da? Cirka. Det stemmer noenlunde med det som er antatt. Altså, det var jo under oppbygging en stor graveaktivitet her i landet helt fram til myndighetene trua med å fjerne den elavgiftsrabatten. Så nå er det på en måte stopp. Men da lå jo strømprisen på, altså for de som skulle da drive med overskudd, så måtte de ha en strømpris på rundt den prisen der. 0,4-0,5 dollar. Så da med dagens kurs blir 35-40 45 øre. 4, ja, 35 øre. Blir det 30-40 øre, tror de regna for at det skulle være lønnsomt. Helst ned mot 30 øre. Og på den tiden lå vel strømprisen har jo varierer jo ganske mye, da. Men for oss vanlige så ligger den jo betydelig høyere, da. Men for kommuner som har konsesjonskraft, så har jo de en god del billigere strøm. Så skal vi over på valuta. Fremmed valuta, altså annen valuta enn norske kroner for oss. Veksling og
Det här med arbitrage ska vi se lite på. Här är den första där, det är Hangati från Frank. Vi ska inte se på Tanne, vi ska gå på det som heter Forex. Så det var Foreign Exchange. Och bli förkortad FX. Det är då växling mellan olika valutor. För exempel norska kronor till euro, euro, dollar. Det var innanför finans så är detta också ett viktigt område. Kämpestort. Enormt mycket stor värdera på daglig basis. Speciellt med det som vi kallar Forex, det är ju det har egentligen ingen fysisk lokalisering. Det är en typ over the counter, här var det borta, OTC-handel. Alltså inte genom en börs. Valutahandeln sker inte genom ordinära börsar, men det sker då typ over disk, direkt översatt. Eller interbank, möbelbanker. Det är en 24 timmars handel dygnet runt, men märkligt nog, inte i helgaden och inte på helgdagar. Det var helt speciellt då. Det är ju en ting som krypto valutan förändrar på och så kommer det driva fram förändringar för kryptohandel, det sker 24, 7, 3, 6, 5, eller sånt, hela tiden. Så detta vill nog förändra sig, men så långt i den traditionella valutahandeln, måndag till fredag, fri lördag, söndag och helgdagar. Och så är det någon land som då står för nästan all forexhandel. USA, självklart. Storbritannien, Singapore, Hongkong och Tokyo. Det är de fem viktigaste handelsplatserna. Och det är också deras valuta, kanske med undantag för Singapore och Hongkong. Det är då också viktigaste valutan att behandla. Störrelse, ja. Alltså, detta är ju lite gamla tal då, men likaväl. 5 triljoner amerikanska dollar per dag. Triljoner på engelska är ju inte samma som triljoner på norska, men likaväl då, 5 biljoner. Det är 5 000 miljarder norska kronor. Det är ett halvt oljefond. Så vi handlar hver dag. Mer än nog kanske, vi tar kanske ett år eller två gammalt. Det är nästan ofattelig summa, så då sker ju något förväxlingssystem. Så det är den decidert största delen av finansekonomin. Den är ju också så knytt till handel med varor och tjänster. Handel med land, må du göra upp i olika valutor. Den är ju lätt att förstå. Men så är det klart, det är också en god del spekulation här. Så att säga, tjäna på kursförsäljare, utnyttja att det är olika kurser i olika land. Det är lätt att handla. Det gör ju också att det är stor aktivitet. Det är 24 timmar, men alltså inte i helgen. Och det är inte minst
hög likviditet og er en driver for handelen her. Her ser de da amerikanske dollar som er totalt dominerende. Igjen litt dette er for 2016. Men tallet er omtrent det samme nå òg. Altså, amerikanske dollar står for nesten 90% av valutahandelen. Altså, amerikanske dollar er involvert mot andre valutaer, da. Det sier litt om hvor dominerende dollar er i dette, og i hele finanssektoren. Jeg var vel ikke så mye inne på det i år, men det ble jo så vidt nevnt da, at dette handler jo òg selvsagt om makt. Altså, dette er noe av det viktigste maktmiddelet USA har. Det er dollaren. De kan bruke den til å tvinge fram ting. Eller hindre ting. Det var nevnt blokkering og betaling til Iran, f.eks. Venezuela. Land de ikke liker, eller ting de ikke liker, kan de i kraft av den dominerende posisjonen, så kan de bruke makta til å stoppe ting, hindre ting, og tvinge å gjøre noen andre ting. Derfor er det nok en god del som kunne tenkt seg at en kanskje fikk en annen reservevaluta, men det er jo ikke så litt å skifte ut det uten videre. Dette er jo da den valutaen som er mest involvert. Den andre tabellen her, eller grafen, det er jo hva slags valutapar er mest omsett. Og da ser de at det er ikke så overraskende er det dollar mot euro. Det er den vanligste handelen. Dollar, euro, euro, dollar. Den nest meste, det er japanske yen, JPY. Og IMI, jeg tror det er vel ikke noen valuta, men det er vel da forskjellige framveksende økonomier, tror jeg, den der står bak EMI. Litt usikker på den. Men de tre største er jo da dollar, euro, dollar, yen og dollar britiske pund. Ja, dette viser for så vidt det samme. Nå visste jeg jo svaret, men jeg har tenkt på det. Hvorfor? Det er litt dumt da. Hvorfor er det 200% og ikke 100%? Og det er da fordi en valutahandel alltid innebærer to valutaer. Altså, det gir ikke noe mening å bruke dollar til å kjøpe dollar. Det er jo norske kroner, kjøpe norske kroner. Det er vel en dårlig handel. Sant? Det er alltid to valutaer inne i en valutahandel. Kan være flere, men da må du alltid gå fra en valuta til en annen valuta, og så eventuelt fra den valutaen til en tredje. Men det må være to valutaer i det minste. Her ser de igjen dollaren sin unike dominerende posisjon. Euro og høyt og japanske yen. Norge og norske kroner. Ikke så voldsomt mye aktivitet. Ikke så stor del av totalen, 1,7%. Men likevel ligger vi over en del andre større nasjoner, større økonomier, da. Jeg tror vi tar en pause der, og så
Og fortsette med valutaveksling. Vi skal jo selvsagt inn på til slutt veksling med kryptovaluta. Det er jo sirkler oss inn på det, da. Men vi må jo forstå det der med valutaveksling og hele det forex-markedet for òg å forstå kryptoveksling. Sa vi at norske kroner var lite? Så vidt, da. Men hvis en ja, ser på en del andre økonomier, så er jo norske kroner ikke så lite likevel. Da. Handler mye om oljen vår. Vi selger jo mye olje og laks. Oppgjør i amerikanske dollar, stort sett. Så norske kroner er jo en relativt store på vekslingsmarkedet. Oljefondet passerte 10 000 milliarder nå nylig i norske kroner. Og samme dagen som det passerte 10 000 milliarder, så sa sjefen opp. Han hadde sikkert bestemt seg for han så antageligvis, han hadde jo bestemt seg for å slutte, og så sa han det, OK, jeg leverer oppsigelsen samme dagen som du passerer 10 000. Det var jo bra timing, da. Det han ikke sa noe om, det er jo greit nok, det er at 1300 milliarder, altså en ganske stor del av de 10 000 milliardene, det skyldes svak norsk krone. Altså, vi selger olje og får betalt i dollar. Og dollarkursen er nesten all time high. Så en stor del av den økningen som har vært nå i det siste, den skyldes jo i svak norsk krone. Da får vi jo igjen på alt som vi kjøper inn, da. Alt av import. Da forsvinner jo litt. Den gevinsten forsvinner jo da. Slik sett. Dette har jeg alt har jeg alt sett på. Det er 200 her, fordi i veksling så er det alltid to valutaer involvert. Ulike typer valutahandel. Spot. Har jeg hørt om spotmarked? Hva betyr spot, da? On the spot. On spot. Akkurat nå. Det handel som da er fikk øyeblikkelig. Umiddelbar. Kjøp og salg. Den enkleste formen, da. Du har noe som heter forward. Så navnet indikerer seg da handelen skjer på et tidspunkt i framtiden. Og så er det noe som heter forex swap. Det er en blanding av spot og forward. Og til slutt futures. Ligner på forward, men dette er kontrakter som blir handla på børs. Det er fire hovedtyper. Og her er fordelingen. Her er årstallet. Den største er altså forex swap. Den nest største er spotmarkedet. Og totalen her 5000 billioner. 5000 milliarder norske kroner. Nei, ikke norske kroner. 5000 milliarder dollar. Ja, i norske kroner blir det jo Jeg sa vel et halvt pensjonsfond?
oljefond. Det er jo ikke det. Halvt oljefond, det er jo feil. Må jo regne om i dollar her. Atskillig mer enn et norsk oljefond per dag. Bare se på et eksempel på hvordan er det slike instrument blir brukte. Her er et eksempel på et britisk firma som da har en lang, altså lang posisjon i euro. Altså de har kjøpt euro, har en beholdning av euro, fordi de selger mye varer til EU. Og dette har for så vidt ikke noe med brexit å gjøre, fordi dette blir vel grunnen det samme. Storbritannia har jo sin egen valuta. Det er ikke med i eurosamarbeidet, uavhengig av brexit. Så de er jo avhengig av å veksle når de skal og til salg innenfor EU. Og så er det tilfelle at de må betale underleverandører i EU-området om en måneds tid. For å unngå å tape på valutasvingninger, så oppretter de en enmåneds swap. Og det betyr hvis selger euro, så vil de da ha kjøpe britiske pund. Altså de veksler om da euro til pund. Og så gjør de så vidt den omvendte transaksjonen en måned fram. På den måten så har de gardert seg mot valutasvingninger. Dette er voldsomt vanlig i all internasjonal handel. Hvis du vil unngå valutarisiko, så gjør du noe lignende. Du utnytter den der forward, altså både slik spot-handel og forward-handel. Og uansett om kursen går opp eller ned, så er du upåvirka. Det er voldsomt viktig i internasjonal handel. Spesielle valutapar har spesielle navn som vi ikke skal bry oss så mye om, men kryss er viktig. Valutapar blir også kallet valutakryss, eller bare kryss. Jeg tror det har vært nevnt på en eller annen presentasjon i år, som nevnte ordet kryss. Så en annen ting, de har kanskje lagt merke til at kinesisk valuta, der opererer de med to ulike navn. Renminbi og yuan. Og da, renminbi, det er navnet på kinesisk valutaen. Yuan, det er måleenheten, unit of account. De har ulik betegnelse på de to typerne. Det er jo den der vi oftest ser da, fordi når det snakker om valutahandel, så er det den betegnelsen. Hva så med kryptovaluta? Jeg har listet opp noen kryptovaluta her. Hva valutaen heter. Hva kode han har. Når det gjelder bitcoin, så er det litt uklart, eller blir operert med både BTC, det er kanskje den vanligste betegnelsen, altså forkortelsen på valutaen. Men så er det ISO har noen regler som gjør at BTC ikke er godkjent i ISO-systemet. Derfor blir XBT også brukt om bitcoin. Det er diverse andre kryptovaluta. Og digitale, vi har jo akkurat det samme i veksling mellom kryptovaluta og fiat-valuta. Følger jo de samme reglene som valutaveksling ellers. Du har de
har i her. Kanskje de mest vanlige. Det er jo bitcoin mot dollar og mot euro og kinesisk yuan. Det er ether, samme vis. Nå er vel kanskje altså bitcoin er jo størst i volum. Men en annen kryptovaluta som heter Tether. Det var snakk om stablecoins i år. De husker det? Ja, hva er det? Stablecoin. Stabil valuta. Det er en kryptovaluta som er knytt fast til stort sett dollar. Og den mest brukte heter Tether. Og den har et vekslingsforhold stort sett én til én. Man skal ligge så nær opp til en amerikansk dollar som mulig. Altså én tether er lik én amerikansk dollar. Han varierer lite grann. Så han kan være 1,01, kan være 0,99. Men stort sett én til én. Og hva tror du er poenget med en stablecoin eller en stabil valuta? Hvis du kjøper da en Tether, da, så holder kursen på 1 dollar. Er det for å investere i altså, den vil jo ikke øke. Den vil jo holde seg kurset på 1 dollar i kurs. Hva er da poenget med en slik valuta? Nettopp. Liten risiko. Du unngår store kurssvingningene. Og så har du fordelen med kryptovaluta. Voldsomt rask å omsette. Hvis jeg eller du skal kjøpe bitcoin med norske kroner, så tar det da tid. Sant? Vi må overføre fra bankkontoen vår til en annen veksleren sin bankkonto. Han eller hun må da gjøre om til må sende oss bitcoin. Dette tar ja, det kan ta så mye som en dag, da. Hvis du kjøper du overfører til vekslingstjenester, så kjøper du stablecoin. Stabil valuta for den samme summen. Også, eller du kan kjøpe, og så har du det liggende der, så er du relativt trygg på at det ikke skjer kurssvingninger. Og da kan du kjøpe bitcoin eller andre kryptovaluta på et blunk. Ja, det er jo for at du kan i stedet for å ha la oss si at du er interessert i å handle kryptovaluta i stedet for å ta utgangspunkt i fiat-penger på din egen konto. For det vil ta lang tid. Så tar du en del av beholdningen din. Kjøper stabil valuta og har det liggende. Du oppbevarer det i stedet for å ha det på kontoen din. Har du det i stabil valuta, og så er du ganske trygg på at det er samme verdi sånn, som om du hadde hatt det på kontoen din. Bortsett fra altså, her har vi jo norske kroner mot amerikansk dollar, da, men hvis vi ser bort ifra den, da den svinger jo der og da, men hvis vi ser bort ifra den, så holder du på du minsker risikoen din for valutasvingning, og så kan du gjøre handel voldsomt kjapt når du er interessert. La oss si at Bitcoin-kursen plutselig går ned, da. Det gjør han jo. Rett som det er. Han går jo òg opp, men han svinger. Du kan jo da kjøpe bitcoin på et øyeblikk, sant? Hvis du ikke hadde hatt da stablecoin, så ville det tatt lang tid, for da hadde kursen gått opp igjen. Sant? Det var for seint. Og hvis du ville prøve å utnytte det kursfallet. Så det er grunnen til at det her stablecoin er blitt voldsomt populære. En annen ting som også ble nevnt i år, det er jo at det er en igjen handler det om å minske risiko, men det er jo en bra måte for de som vil flytte penger fra
land med valutarestriksjoner. Kina, Russland, mange andre òg. Hvis de vil flytte deg ut, kan de kjøpe stabil valuta, stablecoins. Plassere deg i den type valuta. Så stablecoins har hatt en voldsom vekst de 2-3 siste åra. Vi kan, bare for moro, hvis de går inn på coinmarketcap.com, det er en oversikt over så å si alle kryptovaluta. Coinmarketcap. Og så prøver de å finne ut hvis de ser da på vekslingskursen. Kursen i øyeblikket, se om de klarer å se hva slags valuta er det som er stablecoin av de 2030 første. Jeg vet ikke hvor mange de får opp på den lista. De skal kunne se det ut ifra vektingskursen. Leite etter de som har en kurs på ca. 1 dollar, da. De aller fleste er knyttet til dollar. Tether finner de kanskje. Han er høyt oppe. Han er på femteplass, ikke sant? Ja. Du må se. Den, ja. Den, ja. Sant? Nå er han akkurat 1 dollar. Finner de andre? Ja, det er ikke helt 25. Jepp, det er en stablecoin. USD-coin. Paxos er en stablecoin. Trude USD, ja. Nei. Den? De ble jo nevnt i år. Det var jo en spesiell stablecoin, da. Det var på en måte helautomatisk på Ethereum-blokkjeden. DAI og MakerDAO. Det var Torbjørn som nevnte det eksempelet. Vi fant da 4-5 blant de 50 største valutaene. Og Tether. Hvis du ser på CoinMarketCap, er jo interessant på flere måter. Da. De tallene kan jo absolutt diskuteres, da, men her er de rangert etter market cap. Sant? Altså hva er verdien, markedsverdien av den enkelte valutaen. Og det er jo to ting som hvor mange mynter er i sirkulasjon? Bitcoin er ca. 18 millioner. Hva er verdien per mynt, om du vil? Ja, og ganger det med 18 millioner, så får du market cap. Og den er da i den, ja, 167 milliarder. Ja, det er vel det. 167 milliarder dollar. Ja. I øyeblikket. Og de sier Tether har en ganske høy Nei, de er jo mye mindre. Det er jo mye mindre å sammenligne. Men det er et antall som er interessant her, og det er Ja, dette var circulating supply. Men volumet, hvis du ser på volumet, hvor mye blir det handla? Siste 24 Du ser at den er vel på topp. Det blir handla mer Tether enn bitcoin per døgn, iallfall nå. Hvor så mye omsetning i her stablecoin? Problemet med disse stabilvaluta, stablecoins, er de er sentraliserte. Stort sett et firma eller noe i vekslingstjenester som eier de. De bryter jo slik sett med et fundamentalt krav til kryptovaluta. Desentralitet. Husk, hvis du vil stenge ned bitcoin, hva må myndighetene gjøre da? Stoppa alle de 10.000 maskinene som er rundt omkring i verden. I praksis er det umulig. Prøve å stoppe graverne.
kanskje litt enklere, men fortsatt er det ganske vanskelig. Hva vil du gjøre for å stoppe tederet, da? Ja, du går bare inn på kontoret ditt. Ja, én plass. Du bare sier til 'hallo, vi liker ikke denne operasjonen her'. Vi ser litt nærmere på ta og stoppe handelen i dag. Det er klart, voldsomt. Du kan si det, det er risikofritt for svingninger, men det er stor risiko når det gjelder inngripen fra et eller annet. Og så veit ikke du helt hvordan klarer de å holde den verdien mot dollar, da? Har de like mye dollar som de har tether? De sier jo at de har det. Men kan vi være sikre på det? Nei, kan ikke det. For det er det eneste måten å ha en viss sikkerhet. Vi får jo aldri full sikkerhet. Det er jo at det firmaet har en revisjon, uavhengig revisjon, som med jevne mellomrom sier at OK, vi har vært inne og sett på regnskapet. De har så og så mye dollar stående på konto. Og de revisjonsrapportene der, de har vært litt slik ikke helt De har skifta revisjonsselskap, sant? Så der er det usikkerhet og risiko. Ja, hele denne FX-arkitekturen. Vi skal ikke bruke noe særlig tid på det. Sammenleis, det er jo et Det er litt av et system, dette her. Det er kjempehierarki og mange involverte. Dette er jo da den vanlige Forex-handelen. Et enormt system, rett og slett. Det eneste vi trenger å vite, voldsomt stort volum, komplisert, masse aktører. Og de store aktørene, altså de store bankene, er jo store her. Og sentralbankene. Dette er viktig. Altså en del de grunnleggende definisjoner innenfor Forex. Når en oppgir en vekslingskurs, så er basisvalutaen base. Første del av uttrykket. Noteringsvalutaen blir kalt quote. Andre del. Så i dette tilfellet euro og USD. Euro er basis, base. USD er quote. Og det betyr at når en skal oppgi da vekslingskursen euro-USD, så er det hvor mange enheter av den kvote, eller den andre valutaparet, hvor mange enheter av den der trenger du for å kjøpe én av den? Hvor mange enheter av den andre, den som er bak skråstreken, trenger du for å kjøpe én enhet av den? Det er derfor den heter quote. Den blir på en måte den som blir oppgitt. Du trenger her 1,14 amerikanske dollar for å kjøpe én euro. Nei. Det flyter jo, nei, det varierer jo gjennom, altså fra sekund til sekund. Dette er bare et tilfeldig eksempel. Men denne er viktig. Basisvaluta, noteringsvaluta på norsk. Base quote. Og hvis vi sier Bitcoin dollar at 9000, vil du ha sagt da på valutaspråket, Forex-språket, så betyr det du trenger 9000 amerikanske dollar for å kjøpe én bitcoin. Så har vi da de viktigste valutaparene. De kaller vi majors. Hovedpar. Major pairs, eller bare majors. Euro, dollar, japansk yen, britisk pund, dollar.
Australiska dollar. Amerikanska dollar. Dessa fyra utgör runt 85% av all forex eller all valutahandel. Och det blir sitt på så en enhet, för om det är två valutor så involveras det detta en, på en måte en enhet, en handel. Miner, det är resten. Röckla kan vi säga då. Till om, här är det också stora förseglar då, det är ju någon större än andra, sant? Men det är en hel hög. Alla andra då. Så är det, det var väl också nämnt i år med dollarn sin starka position. Visst två afrikanska land handlar med varandra. Så är det inte någon direkt förbindelse mellan de två valutan ofta. Då må de först gå vägen om dollar, så till den andra landet sin valuta. Det gör ju att svärt många land är helt avhängiga av USA och dollarn för att få gjort upp. Och sen har de också något som exotiska par, exotics. Så då är du vanlig, alltså en sjeldnare än de miner också. Alltså ofta dyrt för de lite brukt, dålig likviditet. Dessa har ju kämpe hög likviditet, alltså massa handel, massa pengar tillgängliga i de valutan där. Sker mycket handel, lätt tillgängliga. Cross, det är valutapar som inte innehåller amerikansk dollar. Här är det ingen cross. Och det är ju kryss på norsk. I en valutahandel så har du köp och salg. Och på engelsk är det bid och ask. Har du varit borta i det begreppet i andra sammanhang? Nej, köp, salg, bid, köp. Alltså du byr visst mycket för din valuta. Och ask, du kräver så mycket. Och så är det då mötas på ett eller annat punkt. Bid är då efterspörseln, ask är tillbåget. Och då blir det ofta uppgitt slik så här. Euro dollar 1,1383, 1,1384. Bid, ask, efterspörsel, tillbåget. Och den differensen där på 0. 0,0001. Det blir kallat en pip, PIP. Den blir också kallat den enheten, men differensen mellan bid och ask, det är då spread. Viktig. I stora, alltså valuta, euro, dollar, det så här major stora valuta, de mest vanliga valutahandlaren, så är det liten spread, liten differens mellan att köpa och sälja. För det är så enormt mycket handel, enorm likviditet. Ingen, stort sett lik, också en liten speciell på tillbå och efterspörsel. Den är större till mindre vanlig valuta än det. Här kommer den. Price Interest Point, PIP. Det är den minsta enheten. Och det är en måte att uttrycka spread på då. Här är den. Säger så. Här är den en. Han blir uppgitt då. Du opererar med fem siffror i valutahandeln. Och här är differensen en pip. Det blir uttryckt som en pip spread på euro dollar. Klick blir uttryckt på språket.
oppgaver. Gå inn på adressen der. Så ser de oppe i til høyre, tror jeg. Der skal de se bid og ask. Og så regner de ut i øyeblikk. De forandrer seg jo, så de må bare notere det som står der på en måte i øyeblikket. Oppe til høyre. Så regner de ut spread uttrykt i pip. Pipi. Finner de ut, og hvis vi tenker, ja, forandrer seg jo fort da. Her er bid 9284, nei, 9280, 930, og nå er han 9284, 320. Da blir det ja. Eller du uttrykker det i heiltall, da. Sikkert. Her vil det bli ask minus bid. Og så tar du ikke hensyn til komma her. Du får et heiltall her når du skal regne ut den her pip. Hvor mye blir det? Én? Nei. Husker at du tar ikke med komma her, egentlig. Så hvis du bare tar 9283970 minus Du må nesten fryse den der for å Ja. Hvis vi går tilbake til Så hvis vi går tilbake til det eksempelet da, som jeg hadde her. Dette er jo gammelt, men hvis vi holder fast på den der, da. 6408,700. 6408,710. Her vil spredd være 10 pip. 10 enheter. Vi bryr oss ikke om komma her. Det er vanskelig å se her. 6408,710. 6408,700. Men det er jo bare ask minus bid. Men hvis ikke vi Jo, men hvis vi ser vekk fra komma, da. Ja, egentlig tar du bare det som er bak komma. Litt avhengig av Hvis det her var 6409, da. La oss si at det var 6409, da. Ja, da hadde det vært 1010. Later som ikke det kommer, rett og slett. Og så bruker du i den handelen så bruker du fem Du bruker vanligvis fem tellende siffer. Da må du begynne bakifra, da. Du bruker 0, 1, 7, 8, 0. Du bruker de fem siste, da. Og så bryr du deg ikke om komma. I bitcoin
og kryptovaluta, så er jo spread, altså forskjellen på bid og ask, mye større enn på, la oss si, euro, dollar. Fordi det er en mye mindre valuta, mye mindre handel. Andre viktige ting her, da å ha en lang posisjon, long, det er når du kjøper et finansielt produkt. Da er du long, som det heter på dette språket. Og dette er ikke bare valutahandel, dette gjelder jo finansielle produkter i det hele tatt. Short selger du. Og da å shorte, dårlig norsk ord da, men likevel er det så ofte blir brukt da. Shorte, det er jo når du faktisk selger du før du kjøper. Da går du inn på en kontrakt og så sier du at jeg kjøper bitcoin om en måned, men jeg selger i øyeblikket. Da tjener du på når kursen går ned. Du taper hvis kursen går opp. Så det er en spekulasjon på skal kursen gå opp eller ned. Dette gjelder jo også aksjer. Du har jo da instrumenter på ganske mange produkter. Du kan gjøre det samme med aksjer, sant? Du kan shorte en aksje. The big short, ja. Du kan spekulere i at disse her huslånene som var gitt da i to fram mot 2007-2008, de kommer til å rakne. Det var jo noen som gjorde det da. Tjente jo horvelig mye penger på det. Fordi de kjøpte på et senere tidspunkt enn de selgte. Ja, litt usikker på hvor mye mer. Long, short er viktige begrep. Det her andre er ikke så voldsomt viktig. Men dette er viktig. Dette her går jo igjen overalt da. Det er to begrep som blir brukt til å karakterisere. Er det oppgangstider eller nedgangstider i økonomien? Eller på børsene generelt. Det er jo børsens utgangspunkt her da. Handelsplassen. Bull market. Oksen. Det er symbolet på styrke. Da er det optimisme. Kursene er på vei opp. Dette er da Wall Street. Her er berømte oksen, figuren av oksen, som symboliserer da et kraftig aksjemarked eller kraftig økonomi. Bear market. Bjørnen er jo også sterke, men også redde da. Da er det frykt som dominerer, pessimisme, kursene går nedover. Bull market, bear market. Da må de merke det. Og så er det nok spesielle uttrykk, men som blir brukt mye da. Når du skal karakterisere kursutviklingen, enten det er en aksje eller valuta, hva som helst da. Og det er noe som heter dead cat bounce. Og det at hvis selv om min aksje da er egentlig steindød, så kan han, eller børsen, børsutviklingen det er skikkelig nedgangstid, så kan du likevel oppleve at det kommer en liten topp i nedgangen da. Dette er bitcoin-kursen ifra slutten av 2017. Toppen var vel da rett før jul 2017, nesten opp i 20 000 dollar per bitcoin. Og så gikk det under bakke. Men han spratt jo litt opp igjen underveis. Og dette blir karakterisert som dead cat bounce. Altså dette, de må ikke la seg lure av den der kortsiktige stigningen. For dette er av den katten som bare han blir sluppet fra stor nok høyde, sant, så vil han sprette opp igjen lite grann. Det er det som ligger bak det uttrykket. Og her er det et par slike tydelige reaksjoner da. Men trenden er jo også tydelig bratt ned. Dette her gjelder egentlig all børshandel, all slags handel, det uttrykket der. Arbitrasje.
var jo en av oppgavene i arbeidskravet. Vi får ikke regna på det, vi får ta det neste gang, da. Men arbitrasje betyr jo å utnytte ulike kurser på ulike handelsplasser. Du kan rett og slett tjene penger på kjøp og salg av valuta på ulike handelsplasser, fordi det er ulike kurser. I bitcoin, kryptovaluta, så varierer kursene mye fra land til land. Og det er mulig å tjene penger på arbitrasje. Men det er vanskelig fordi det er dårlig likviditet. Lite, altså, du kunne tjene på å kjøpe bitcoin i USA og selge det i Argentina. Men hvordan får du solgt det i Argentina, da? Sånn, ikke, eller Venezuela? Det er ikke rett fram. Slik at å utnytte den arbitrasjen er vanskelig.